Jeg heter Marlene, og jeg er lærling i sveisefaget. Jeg har gått VG1 på teknikk og industriell produksjon, og så har jeg gått VG2 på industriteknologi. Jeg valgte den linja fordi jeg syntes det var spennende, og det var noe nytt for meg. Det som interesserer meg mest med dette faget, er at det er mye forskjellig jobbing, og det er mye med hendene, mye kreativt. Man får utfordre seg ganske mye. Man gjør alltid noe nytt. Aldri det samme, egentlig. Jeg heter Abdinasa, jeg jobber i Sveis. Det beste er at folk, kolleger og alt det der, de er jo så greie og alt det. Jeg kan jo stille alt det jeg vil og spørre hjelp og sånne ting. Greide å jobbe med dem og på bedrift. Jeg vil anbefale flere jenter å søke TIF, fordi vi trenger flere jenter i dette faget. Og jenter har kanskje litt mer nøye med ting, kanskje. Det må være nøye, for det skal både se fint ut og holde mye vekt.